saken er at du, sammen med Anja Bakken Riise, som dere så på skjermen i stad, fra Framtiden i våre hender, dere har gått i parterapi sammen. Fortell om det. Ja, det stemmer, og jeg var jo litt spent når jeg lot meg lokke med på det eksperimentet der, om det kom til å bli som i et gammelt slitt ekteskap. Men det jeg ganske fort oppdaget var at det var snarere som i starten av et nytt spennende ekteskap, der man var nysgjerrig på hverandre og opptatt av å lytte til den andres oppfatning for å se om det kanskje var noen felles skjæringspunkt som man kunne jobbe felles utifra. Mm-hmm. Jeg har gått i parterapi fordi at jeg tror ikke at vi klarer å løse klimakrisen og tap av natur uten at vi i miljøbevegelsen og fagbevegelsen, og kanskje særlig industrisiden, setter seg ned sammen og prøver å forstå hverandre. En gammel oljearbeider som jeg er like opptatt av å overlate vår klode som bærekraftig til våre barn og barnebarn, som det hvilket som helst andre. Så det her er ikke noe som bare miljøbevegelsen er opptatt av. Målet har vi felles, men det er veien fram dit som har gjort at vi har enda litt i hver vår grøftekant og ikke evner å snakke i sammen slik som vi bør for å kunne løse problemet i fellesskap. Så alle vi som ønsker handling, vi bør sette oss ned rundt et bord sammen og prøve å forstå hverandre og finne de gode løsningene. Man er jo nødt til å sette seg ned sammen og se hva er det vi faktisk er enige om, og på hva måte kan vi i fellesskap jobbe for å nå de målsettingene.